Da sjette løpet V75-3 Kjell Håkonsens minneløp i gang. Kjapt utenifra kommer nummer 6 Leonas Jannik bra med oss, og nummer 2 Hitchcock. Frode Hamre han stikker bena imellom med nummer 2 Hitchcock og beholder føringen for ned bak seg. Nummer 4 Acolyte Hanover galoppleder for nummer 7 Nonstop Sass. Først i annet spor er 6 Leonas Jannik. Oleg han tar opp i annet spor. Vil ned i fjerde innvendig med nummer 6 Leonas Jannik med som tredje er nummer 1 Pinball Wizard. Da blir det Mikkelsen som kommer først i annet spor med nummer 5 Broadway Lex. To Hitchcock passerer første 500 meter etter 11,4. Frode Hamre med nummer 2 Hitchcock har bak seg nummer 4 Acolyte Hanover. 5 Broadway Lex kommer opp utvendig. Det er Stall Hamre som styrer showet som så mange ganger før med disse tre som ligger i fronten her. 2 Hitchcock har utvendig nummer 5 Broadway Lex som er ferdig blir litt stri for Mikkelsen. I lederryggen sitter 4 Acolyte Hanover an utvendig. 9 Vesterbo Paradise. Tredje på innvendig, 1 Pinball Wizard, tredje utvendig sitter så nummer 3 Victor Palema har bak seg nummer 11 Sune Palema i det vi kommer opp på første kilometer. 13,6 første 1000 på nummer 2 Hitchcock har utvendig nummer 5 Broadway Lex. Lederryggen 4 Acolyte Hanover an utvendig. 9 Vesterbo Paradise, tredje innvendig 1 Pinball Wizard, fjerde innvendig 6 Leonas Jannik. Tredje utvendig 3 Victor Palema, fjerde utvendig 11 Sune Palema. Dette følger så nummer 7 Nonstop Sass. 10 Priority Foto, 12 Gigant Nico. Ut på siste bortre langside, 2 Hitchcock fortsatt, 5 Broadway Lex er på utsiden. I lederryggen er nummer 4 Acolyte Hanover, 5 Broadway Lex trykker til på nummer 2 Hitchcock. Bak disse følger fortsatt nummer 4 Acolyte Hanover og nummer 9 Vesterbo Paradise. Inn på den siste svingen og med nummer 2 Hitchcock, 5 Broadway Lex, 4 Acolyte Hanover har problemer, høytomt er fint med nummer 9 Vesterbo Paradise forsøker å ta seg opp i ryggen på de to der fremme. Men det er Stall Hamre det ser ut til å skal stå mellom dette her. Det er 2 Hitchcock og 5 Broadway Lex. De kan da side om side ut mot oppløpet. 2 Hitchcock, 5 Broadway Lex. 2 Hitchcock, 5 Broadway Lex. 5 Broadway Lex er frem og kobler grepet på nummer 2 Hitchcock. 5 Broadway Lex og Mikkelsen siger ifra. 5 Broadway Lex vinner Kjell Håkonsens minneløp. Foran er nummer 2 Hitchcock. Dobbel Hamre, 30 til nummer 9 Vesterbo Paradise. Oslo Georg. 12-2.